Velkommen til Stabekk, Andrea. Tusen hjertelig. Hva tenker du om å være på plass her? Veldig stad. Flott klubb med store tradisjoner. En klubb som tilhører i Eliteserien, selvfølgelig. En klubb med dyktige folk som jobber her, og også gode spillere. Og jeg ser fram til å komme og jobbe i Stabekk. Hva tenker du at du kan bidra med inn i teamet her? Jeg har god erfaring innenfor norsk fotball fra de ulike klubbene jeg jobber i. Vålerenga, Rosenborg, Brann, Ålesund, Haugesund. Stor lidenskap for spillet. Jeg er en feltesmann. Jeg trives godt på feltet, er nær spillere, utvikler spillere og spiller. Og også detaljorientert innenfor de taktiske momentene. Du har jobbet med Lars flere år tidligere. Kan du si litt om den relasjonen der? Ja, det var faktisk Lars som hentet meg til Norge når han var i Vålerenga, hele veien tilbake i 2005. Da jobbet vi der litt sammen, og så vi gikk vårt vei. Og så vi jobbet sammen igjen i Ålesund. Når han var hovedtrener og jeg var assistent, og vi hadde, jeg tror det var 2,5 år sammen. Og vi jobber veldig bra sammen. Vi har god kjemi, vi utfordrer hverandre, men samtidig vi utfyller hverandre på en bra måte, slik at vi får det beste ut av hverandre. Da gleder vi til å se deg på feltet i januar, så ønsker vi masse lykke til og velkommen til Stabekk. Tusen hjertelig.